Ok, hei. Hvorfor er det så jævlig mørkt? Så, det her får egentlig bare gå, for nå gidder jeg egentlig ikke mer. Velkommen til en ny video på min kanal. I dag så blir det en Junkyard haul igjen, eller en unboxing, hvor jeg bare sitter og chiller i sofaen min, og ja, lyset er skitt, og det får bare være sånn. Så jeg har en rabattkode til dere hvis dere er interessert i å kjøpe noe fra Junkyard eller hva som helst, og da er det koden AmalieO15 for 15% rabatt. Jeg tenker at det kanskje var litt digg å bare ha en sånn chill video hvor vi bare chilla og åpna pakker. Men jeg har faktisk bestilt meg et skateboard, fordi jeg har veldig, veldig, veldig lyst til å skate. Jeg har lyst til å lære meg det, eller jeg har bare lyst til å ha et skateboard, fordi jeg hadde sånt gammel skateboard når jeg var liten og sånt, men det var liksom, ja. Jeg har en mistanke om at jeg bare har bestilt skateboard og ikke hjul og, ja, du vet. Det er greiene jeg ikke vet, for jeg skater ikke. Vi åpner den opp og ser. Hva skulle dette være så vanskelig da? Jeg hadde mistanke om at jeg måtte gjøre det her selv, og jeg har jo ikke peiling. Men skateboardet jeg bestilte er fra Polar Skateboard. Det ser sånn her ut, foran og bak. Ser det sånn ut. Jeg synes bare det var jævlig fett. Det er liksom en UFO som plukker opp en ku, og hva er ikke kult med det? Men jeg må jo få meg hjul og sånt, så må jeg lære meg hvordan jeg gjør det her. Så det må jeg egentlig bare finne ut av, altså. Fordi det her er helt nytt for meg. Jeg greier ingenting, jeg. Så er en svær eske her, som vi åpner nå. Jeg har fått mer mye klistermerker nå, da. Så jeg bare begynner med det jeg pleier. Jeg bare åpner opp, og så ser vi, egentlig. Så det første her. Ok, så det her er en dritkul fanny pack. Ser sånn her ut fra Nike. Og jeg likte at den var beige med litt sånn gule detaljer, fordi jeg har et par sko som ligner veldig på det. Så man skal vel bare ha den på siden og sånn. Dere vet jo at jeg dør for fanny packs. Rumpetasker og alle sånne her type vesker som ikke er sånn I know what this is. Men jeg har bestilt et joggesett fra Pleasures. Jeg har bestilt en joggebukse som er svart med sånne her sånne sømmer. Så ser jeg bare sånn her ut. Dritkul. Og hvis noen lurer på hvilke størrelser jeg bruker, så har jeg alltid small. Jeg bruker small og ekstra small, og så noen ganger medium hvis jeg vil ha det oversized. Sånn hvis dere lurer på det. Og så denne dritfete t-skjorta, og så matcher da. Jeg trodde den skulle være cropped, men de her matcher sammen som et slags joggesett. Og jeg vet at man kan bestille genser i stedet for t-skjorta og begge deler, jeg vet ikke hva. Dritfett sammen, og ser dritsmooth ut. Og det kan man jo bruke uansett om man har lyst til å jogge litt hjemme eller ikke. Ok. Så jeg har bestilt en av mine favoritt BH'er fra Tommy Hilfiger i bare hvit. Superfin. Jeg har den i small, fordi puppene mine er egentlig ekstra small, men nice for some nice boobies who's really small. Yeah. Ok, det her er sånn at dere ikke hadde tenkt at dere så meg, for å si det sånn. Men jeg tenker, våren er på vei. Man må utfordre seg selv. Så jeg har bestilt en bluse som ser sånn her ut. Litt vanskelig å vise nå, men det er liksom en genserbluse-ting med sånn opplegg her da, som man kan snurpe sammen eller et eller annet. Man kan snurpe sammen den. Helt sammen sånn at den blir sånn snurpeti snurp. Og jeg synes den så veldig søt ut, og jeg kan liksom se på meg at jeg bruker den her på våren eller sommeren, og bare føler meg litt feminin. Og jeg vet at mamma, pappa og venninne mine er sånn der at jeg burde kanskje skaffe meg litt sånn mer jente- eller jenteklær. Jeg kjønnsdiskriminerer ikke nå. Jeg sier det som står på nettsidene. Dette er nok min favorittting, tror jeg, hvis jeg husker riktig. Denne er fra Better Goods, hvis jeg også husker riktig, og det var den jo. Og det er en sweatshirt, og jeg, altså, denne er fra Better Goods. Den hettegenseren her. Elsker Better Goods sine sweatshirts, hettegensere, i hvert fall hettegensere. Altså, wow. Så den er bare sånn kremhvit, og så er det bildet av en eller annen idiot med et brødnese, ser det ut som. Love those bread noses. Og det er bare sykt digg, pussestoff inni, altså, åh, man kan style de her på så mange måter. Man kan chille de, man kan ha kule bæs.
baggy Ola-bukser. Så en annen genser som er litt annerledes. Og den er så dritkul! Den her er også fra Polar Skateboards, eller Polar Polar. Det er en dritkul genser, og jeg har kikket på den her så lenge, men jeg har vært sånn... Hehe, kommer jeg til å bruke den? Er den sånn og sånn og sånn, ikke sant? Vært litt sånn, men fy faen, den er jo så dritkul! Altså, man kan gå med den her også til akkurat samme sånn. Jeg tenker mest på de her med sånne svære skate-olabukser, eller med Dickies sine workpants, eller hva det heter for noe. Fy faen, på en måte strikket materiale, bare at det ikke er ull, det er liksom sånn tungt stoff. Veldig, veldig, veldig fornøyd. Altså, du vet når man kikker på en ting så lenge, og så kjøper man det endelig, så er det sånn, det var riktig. Ok, det her er litt... fancy, for å si det sånn. Så det her er egentlig en slags bikini-overdel, tror jeg det egentlig er, fra Tommy Hilfiger, som ser sånn her dritkul ut. Altså, det minner meg bare om sånn Ferrari-opplegg. Og den her tenkte jeg at var kul å ha under sånn mesh-tops og sånn som er svarte, eller you name it. Så har vi den her. Oh my god, altså, så mye fett, altså. Jeg er så takknemlig for Junkyard. Enda dritkul, sånn her longsleeve blue neck fra Better Goods, i samarbeid med Champion. Dritkul, den er litt tynnere i stoffet. Så har den Champions-merket her. Og jeg synes bare den var så fresht, oransje fargen her. Og så var det også så fresht at det var liksom en jordklode med noe blått på. Den strekte meg da. Nei, nå er jeg en sånn obsession med crewnecks. Så det måtte jo bare bli sånn. Altså, det her. Det her er en dritkul. Kul! Altså fy faen, og kul og fin den her kåpetingen her er. Den er fra Nord. Ser bare sånn her ut. Altså, hvor fantastisk. Altså, jeg elsker den. Den er så sykt kul og fin. Og jeg bare blir helt sånn, tør jeg bruke den egentlig? Wow. Glinsete og kul og fin. Og jeg bare, nei, jeg vet ikke hva jeg skal si. Jeg er helt sånn målløs. For jeg har leitet så lenge etter en kul kåpe som ikke er sånn vanlig grå eller svart som alle andre har. Liksom en feten. Både classy og fet da. Jeg ble litt målløs nå. Jeg ble litt sånn, hæ? Så har jeg bestilt en bukse fra samme merke. Og det er en sånn her bukse. Som er en sånn hvit-beige, litt mer beige farge. Som er stram i livet, litt høyt liv. Og så går den ut som wide leg, sånn. Wide legs. Bare sykt kul. Jeg har bare leitet etter en sånn bukse. Og mamma og pappa tenker sikkert, ah gud, skal du gå i... hvite bukser. Så har jeg en ting fra Sweet Skateboard. Det er en sånn her t-skjorte med sånn integrert high-neck, liksom. Sånn her. Så er den bare plain, egentlig. Med en liten logo der fra Sweet Skateboards. Veldig plain og fin, og den kan jeg ha under mye, tenkte jeg, eller over, eller hva. Så en jakke fra Dime. Er det sånn man sier? Eller jeg vil tro at det her er en windbreaker fra Dime. Så den ser bare sånn her ut. Sykt fet den her også. Sånne beige, fine farger. Ja, det er liksom en anorak. Så ser jeg bare sånn her ut. Og den bare synes jeg var sykt kul. Jeg kikket på den sykt lenge og har vært sånn der, ah, hva skal jeg egentlig med den? Men så har jeg liksom bare funnet ut at hva jeg kan bruke den til. Og da tenkte jeg, kjør. Så jeg enda en bukse, og den her er fra Levi's. Og det er Ribbed Cage Wide Leg. Altså mine favoritt Ola-bukser, vil jeg si, er akkurat denne modellen bare i Ola-farge. Så jeg bestilte de også i en sånn kremhvit farge. Og jeg har de buksene her i lyseblå og mørkeblå, og nå de her. Og jeg er veldig, veldig, veldig fornøyd med de. Tok de i størrelsen 26. Håper den passer. Og de her gjør rumpa di sykt fin. Det er helt sykt hvor fin rumpa di blir med de her. Something for your mind. Ok, jeg har bestilt en boblejakke fra Reigns, som jeg trodde at jeg ikke kom til å bestille, på grunn av at jeg trodde den var utsolgt. Den ser bare sånn her ut. Altså, fy faen, hvor kul! Og så har den et sånt stort belte som man kan ta rundt livet. Som man kan ta rundt livet, ikke sant, for at den skal inn i midja og sånn. Og, altså, fargen er jo så fin. Og jeg har liksom ingen boblejakker som bare dekker meg igjen skikkelig, bortsett fra den fra The North Face. Og den har litt, den er oransje, det er litt upraktisk. Men den her, altså, wow! Og jeg vet at Reigns er et sykt bra merke, så den her er jo gjennomtett. Nei, gjennomtett. Den er vanntett. Og så har vi et par med sko. Å, fy faen. Fy faen, altså det her er nok de sprekeste skoene jeg har i farge. Jeg så de her, og de var på tilbud, tror jeg. Og jeg var sånn, altså, hvem er som ikke vil ha et par med spreke sneakers i livet sitt? Så de her er fra Adidas, og heter Torsion. Et eller annet. Så jeg har hvertfall sånn ut. Det er sykt kul i fargen. Det var egentlig derfor jeg bestilte de, fordi de var jævlig kule. Se på de da. De er bare sånn... Så løper jeg bort og
Så det her var egentlig min junkyard haul nå. Jeg følte det gikk veldig fort. Jeg bare spolet gjennom alle tingene. Men hvis dere likte noe av det, så ligger alle linkene under. Og hvis dere bruker koden min AmalieO15, så får dere 15% rabatt. Ja, så som forrige gang så hadde jeg en giveaway på Instagram, som mange tok veldig godt imot. Så tusen takk for det. Og jeg kan gjerne gjøre noe sånt igjen i samarbeid med junkyard hvis de vil. Tusen takk for at dere så på denne videoen. Og gjerne legge inn en like hvis du likte videoen. Abonner på kanalen, det er helt gratis. Og trykk på bjella for å bli med i Olsenbanden. Så ses vi i min neste video. Ha det bra!